Hei sånn folkens, og velkommen til en ny vlogg. Hva skal vi si, den uka her har vært ganske så spesiell. Nå er det mandag, og vloggen skal ut i dag. Men i og med at den har vært såpass spesiell, så må vi endre litt på måten vi løser det på. Det startet jo med at det ikke ble noen World Cup i Kanada for Norge sin del. Og noe jeg mener var helt riktig, og som jeg er veldig glad at Norges Skiforbund tok ansvar på oss, ikke sendte oss dit, og så er jeg glad at FIS fant ut at de skulle avlyse i siste liten dem også, selv om jeg mener at de burde gjort det for lenge siden, men det var på en måte starten på uka, og i det starten på uka ble ferdig på en måte, og vi bestemte oss at det ikke ble Kanada, så fant jeg og Pernille ut at vi skulle reise på hytta, og dit var resten vi ganske tidlig, og egentlig før i hele tatt det var snakk om hytte i media, så var vi på hytta og hadde en fin skitur der som dere skal få se. Og så fikk vi høre at det da var anbefalt å ikke reise på hytta, og da for jo vi selvfølgelig hjem igjen. Så det som egentlig jeg har lyst til å starte i vloggen her med å si, er at i disse tider når det er såpass mye som skjer, det er en veldig usikker tid for mange, og vi har vel egentlig alle sammen blitt bedt om å bare være hjem og gjøre minst mulig og holde oss med minst mulig folk. Noe som jeg mener er helt rett i disse tider, og jeg vil på et vis bare si at hadde jeg visst at vi ikke skulle være på hytta, så hadde vi jo selvfølgelig ikke rest, men før det hele tatt var snakk om det, så var vi jo opp der. Men jeg bare vil anbefale alle sammen og håpe at alle sammen er med på en dugnaden her og følge de rådene og tiltakene som blir iverksatt, fordi de gjør det kun for alle sitt beste, og det er viktig at vi bidrar til at denne smitten ikke blir, eller at vi ikke smitter flere, at det blir verre. Så jeg synes, som sagt, uka ble litt annerledes enn vi hadde trodd, og også det med at vi var på hytta, noe som nå er ikke er lov, og det synes jeg er helt greit, men jeg synes selvfølgelig at det er synd at vi har eneste som vi egentlig filmet uka her på vloggen, var at vi for på hytta og hadde et par rolige dager der, og jeg tror det er viktig nå selv i disse tider at vi ikke glemmer at vi fortsatt må på et vis holde oss litt i form. Vi må også ha det litt, ikke morsomt, men vi må i hvert fall kunne smile i løpet av en dag. Det tror jeg er viktig, og det er viktig for alle sammen. Hvis ikke, så kommer vi til å gå på veggen. Så vi gjorde i hvert fall det, og prøvde å ha det litt artig, selv om vi er inne i en veldig tøff og vanskelig tid. Men så jeg bare vil si, jeg håper at alle sammen følger rådene. Og så har jeg en siste ting som jeg har lyst til å spørre om, og det er om noe i form av at alle sammen skal være hjem, i hvert fall i Norge, og vi er jo litt sånn, jeg er jo nødt til å trene hjemme meg også, og lurer litt på om dere har lyst til å være med meg på noen felles styrkeøkte, og litt sånn økte som man kan kjøre bare på gulvet hjem, uten å egentlig ha noen verdens ting, så bare å følge med på Instagramen min, så tenkte jeg at vi kunne prøve å få til en økt i løpet av uka her, og da kan vi kanskje kjøre en live, sånn at alle sammen kan være med på en tid på døgnet, og så jeg håper at det kan bli en fin greie, selv om det nå er viktig at vi prøver å holde oss litt i form, selv om vi må være inn og være i ro. Så med det så tror jeg egentlig at vi bare kan starte vloggen, og så tenkte vi jo at når dere da har sett ferdig vloggen, eller det som nå skjedde forrige uke, så avslutter vi egentlig bare der. Så da håper jeg at alle sammen holder seg frisk. Vær flink og følg rådene, det gjør i hvert fall vi. Og så er det vanskelig selvfølgelig når det skjer nye ting hele tiden, men de gjør det for eget beste, og det er bare å være oppdatert og på hugget på å følge med, og så er det ikke noe annet enn å gjøre enn å bare prøve å holde motet opp og smile litt, selv om vi er inne i en veldig, veldig vanskelig tid. Så hva neste uke bringer, det vet vi ikke, men en treningsøkt sammen, det bør vi alle klare å få til i hvert fall, og så håper jeg at alle holder seg frisk, så da er det bare å kanskje trekk litt på smilebåndet i denne uka, eller på det som kommer nå, og så prøver vi å være flink fremover også. Så håper jeg at alle sammen har en fin uke. Hei, vloggen! Hallo, vloggen! Da er vi i gang med uka, og det ble ikke Kanada. Nei. Uheldigvis, Pernille. Ja, det var synd.
Så det ble hyttetur i Stenborg. Så nå er vi på vei til... Hva heter det? Meråker. Vi skal stå på ski. Orlando. Kos oss. Og langrenn. Kanskje langrenn. Ja, kanskje langrenn. Det kan jeg, det blir litt alpint og sånn. Ja. Men kos blir det i hvert fall. Så da blir det hyttetur fra oss treene i stedet. For her ligger lille pusen vår i så. Hun må ta en liten pause fra buret. Så måtte hun stoppe litt så hun får ut og lufte seg litt. Ja. For hun har suttet lenge i bilen nå. Fordi at pappaen hennes er så tregg. Mm. Pappaen, ja ja. Men nå... Nei, nå er det en kattepappaen hvis dere har lurt. Så i hvert fall nå ferdig på hytta i Meråker, og så tar vi derfra. Kos blir det. Oi. Så da sier vi ha det fra oss tre, og så ses vi når vi kommer fram. Ja. Ha det. Ha det. Ha det. Miau. Hytta er jo helt med ro. Hvor mye har du med deg? Du har manbag, du. Vi skal bort i to dager. Men hvis jeg tar med den, får du ta samtidig da? Er du med katta her, ja. Hei, katt. Fyr lomma. Ja. Ja, jeg skal prøve å få med meg så mye jeg kan, ja. Ok. Men vi går inn til hytta her nå. Jeg klarer ikke å filme samtidig som jeg bærer alt. Nei. Oh, lala. Er du mett? Ja. Ja, og vi glemte å filme maten, men vi spiste en gelada av oss. Ja, det er veldig fun. Åh, det var så deilig det. Gjerne har lyst på, men fikk ikke noe. Du, Arne, slapper noe helt av. Jeg skal legge meg så hardt å slappe av nå. Ja. Og så har vi litt skole vi skal gjøre da. Ja, dessverre. Så nå, når Norge stenges ned, så blir vi på hytta. Så vi sier godnatt fra Katta, Pernille og meg. Og så ses vi i morgen. Hva deler med potetgull? Ja. Ja. Prøv oss på Norando her nå, men veldig forberedt er vi ikke. Nei, men etter 1,5 time nå, med litt justering, så er vi snart i gang. Ja. Men det er bare kvart i gang. Ja, ja. Da håper vi at vi får dem på snart. Så da begynner vi turen mot Mannfjellet. Rando-mekka i Meråker. Det er verste, det er ganske fint. Da skal vi med Alpan når vi har Mannfjellet. Det er sikkert korteste turen nå. Det er kort, ja. Ja. Det snur fort! Ja. Det er bedre stemninger oppe her enn jeg sitter i hvert fall. Ja. Bare passer jo ingen. Men da tar du jo kartet i vers. Nei, jeg trenger ikke å ta kartet, altså. Nei, jeg trenger ikke å ta kartet. Fordi det tar du, da. Jeg trenger ikke å ta kartet. Ok, nå går det sånn. Fornøyd? Ja. Enn du gjørs? Ja. Er du fornøyd? Det var vanskelig det forhånd. Det var litt så varmt på en nervøs. Så nå skal vi pakke inn i bilen, og så er vi ferdige for dagen. Det blir ikke noe mer ut i dag. Takk for turen. Takk for turen, ja. Det er ikke nok av varmt her. Nei, det ser ikke ut som det er varmt heller, så... Nei, jeg synes egentlig tok meg etterpå en dusj, så det kan være derfor. Oh, men det er nesten så jeg sliter å puste. Det er derfor du skal nakenbad nå. Jeg skal ikke nakenbad. Nei, jeg mener snøbad. Nakenbad, ja. Eller du kan naken snøbad, da. Nei, det kan jeg ikke med hele familien her, da. Det går bra. Nei, jeg skal ikke naken snøbad. Kanskje jeg skal snøbad, men jeg skal ikke naken snøbad foran hele familien til Pernille, så... Det går nok bra. Så det, vi har i hvert og det er varmt. Jeg er sliten. Ja. Jeg tror vi skal bade nå. Ja. Ja. Kanskje. Nei. Åh, vi skjønner litt nå. Ok. Nå, så. Snakkes i snøen nå. Du må slenge deg der! Det tok alt. Ja, du må. Og på ryggen. Og litt sånn der, da. Var det kaldt? Nei, det var ikke noe kaldt. Var det varmt? Jeg synes det var varmt og deilig. Befriskende? Ja, det vil jeg si. Så det var egentlig som jeg forventet, ganske varmt og godt, og snøen er ikke noe kaldt. I en runde til, da? Nei, det er ikke det. Det går bra. En liten en? Kanskje etterpå. Ja. Det, litt, det var jo litt artig, men det var jo så kaldt underveis. Og hvertfall når farlig skal holde døra på, det er så godt gjort. Jeg står der så kald og skal prøve å få henne opp den døra, og det går ikke. Han er så slem. Og det synes han var så artig. Så artig. Ja, det synes dere jo. Det tror jeg er en sånn familiegreie som dere synes er artig. Jeg synes ikke det var så artig. Nei, vi får se om det blir en gang til, og hvis det ikke blir en gang til, så snakkes vi bare senere. Ja. Ok, første mann igjen. Hva er det?
Kom igjen, Martin, det går ikke så fort her nå. Ikke er det bra, Jonas? Nei. Det går ikke så bra, nei. Jeg har vært nede på noen ganger. Så vi har ja, hver gang, for det er bakke. Men nå har vi byttet, så nå har jeg fått favoritten. Så rosa av fargen. Vil jeg si kjekke. Så nå blir det gått rett frem her. Da er vi på tur! Ja, det er ikke fær nå! Det er fær! Er det heis i dag, Johannes? I dag er heis. Så nå har vi vært med bak igjen, og så må vi opp igjen. Da er det langt opp, og så er det fælt. Og nå skal de begge sitte på til meg. Men, sånn er det. Det var en enkel sak for deg det, da. Jeg er jo så sterk. Magne, hva er det? Johannes, slutt! Nå. Ikke. Veldig bra, Pauline. Det var artig, altså, Emilia. Og så må jeg bare danse litt. Det var ikke noe artig. Kom igjen. Det kan du. Så gjør jeg sånn her, men. Johannes, kutt du. Jeg kødde bare. Oi! Det var noen som ble snødøp. Nei, stekka! Stekka! Det var synd at damen var så kvinne i dag, Johannes. Det er heldigvis bare... Jeg ser noe mye! Du er glad i snø, heldigvis da. Jeg ser det ikke. Jeg vet ikke hvor det er. Johannes! Nei, ingen du ser meg. Du har snø på bilen min. Her er det, ja. Det er sikkert Pernille som har fiksa det. Nei. Ok. Da sier vi ha det litt da, oppi der, og så turer vi hjemover. Ja, det var ikke lov å være på hytta tydeligvis. Nei, det er ikke lov å være på hytta, så vi fer hjem. Ja. Så venter jeg med bare for fokus på det. Sånn ja, nå fer vi hjem. Ja. Så takker vi for to fine dager, og så fer vi hjem og kjeder oss. I karantene. Vi har ikke karantene. Nei. Har vi ikke. Men det blir jo som en karantene da, for vi kan jo ikke gjøre noe uansett sånn. Nei, vi kan jo gjøre litt skole, og spille litt, og slappe av litt, og spise litt, og slappe av litt igjen. Og... Sånne artige ting. Ja. Så nå sier vi takk for noe, Ita. Ha det bra. Ha det bra. Ha det.